ikke det, men regn slash snør, eller jeg vet ikke hva det egentlig. Det sånn halvveis, begge deler. Men hei sammen, mitt navn Mikael, og velkommen tilbake til en helt ny video i dag. Så vi faktisk på høyteskolen. Klokka kan være inn, ja. 10:50 eller sånt. Jeg starter 12:15. Jeg skal komme på skolen en tur, og jobbe. Eller vi skal ha skoletime frem til 8 i kveld. Så, lang skoledag. Men først og fremst skal jeg vise litt av det jeg var. Det er filmen da jeg var hjemme i påskeferien. Nei, i vinterferien, som er i god stund siden nå. Men rulle. Gutter, nå skal vi hjem. Vi ute på tur og kastet litt snøball og litt pinner og sånn. Det var veldig sterkt akkurat her nå. Så, ja, det var egentlig ganske greit temperatur. Det var sånn 5-6 pluss, tror jeg. Nå ser jeg. What the fuck are you doing? Så, ja. Vi skal gå litt lenger, tror jeg. Må komme igjen. Au. Nå tar vi pinnen. Jo, kom igjen. Kom igjen. Gir du opp? Sånn, ja, vet du. So much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Så ja, det var det. To turer av trening, sant? Med Trutti og mamma og pappa. Jeg filmet ikke veldig mye ellers. Det var veldig slapp av periode for meg. I tillegg så har jeg prøvd å filmet en video der jeg snakket om hvorfor jeg har vært videoer, men jeg har aldri vært fornøyd, så jeg bare bestemte meg for å kjøre på med en vlogg her nå i stedet. Tror du trærne fryser litt, tydeligvis. Alle som finger på. Jeg vet at de ikke fryser, men jeg vet ikke hvorfor de er. En eller annen grunn. Jeg bare hørte ikke noe siste klass. Problemet. Det var sjukt du ikke fikk med. Det var helt sjukt. Ja, de. Jeg er vampyr. Tåler ikke så sterkt. Vampyr? Vampyr.
ta og komme seg på butikken en tur. Klokka er... Hva er klokka? Klokka er 18.20 på torsdag. Det er ganske sent, men jeg må på butikken en tur. Og så må jeg kjøpe noen middag og sånn brød, eller rundstykker da. Så... Yes, en liten tur på butikken. Little between the words you say, eh? Say the words you remember. Det er egentlig ikke en tid til her, men nå er jeg på vei til skolen, og klokka er litt over ni. I dag så har vi et, eller vi har et sammenfag, men vi begynner på en ny oppgave. For forrige oppgaven leverte vi på tirsdag. Da jobbet vi faktisk på Max Manus, filmen sånn. Vi jobbet på et shot som ble scrappet, altså tatt bort fra filmen. Men vi... på en måte fikk det de hadde gjort, og så skulle vi gjøre det litt lenger da. Altså, på en måte gjøre det ferdig da. Men jeg kan linke til en artikkel en avis skrev om oss. Om altså den oppgaven. I beskrivelsen. Det var kult å jobbe. Det var ekstremt vanskelig for å si det sånn. Men ja, i dag så skal vi få en ny oppgave. Vet ikke hva det er. For å håpe det er noe bra. Når jeg redigerte videoen her, eller jeg begynte å redigere den i går, så fant jeg ut at jeg sa jo at jeg hadde prøvd å lage en video tidligere om hvor flink jeg var i video, og så bare sluttet jeg der. Men det har egentlig ikke vært videoer på grunn av at jeg har liksom ikke hatt motivasjon. Jeg har bare ikke følt for å filme noe, og for å være heller så har det egentlig ikke vært noe spennende som har skjedd. Det er det egentlig ikke helt noe heller, men jeg prøver, og... satse på at det går bra. For jeg fikk litt sånn motivasjon til å filme og redigere litt nå. Så vi satser på at det blir noe. Eller jeg vet jo at det blir noe, for jeg har allerede redigert det.